Alright, hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er Norvin, og i dag så er vi tilbake på Zoen, og i dag så er vi også tilbake i The Nether. Vi har tatt og drept Ender Dragon, og vi har kommet oss så langt som vi er nå. Så vi hadde en veldig, veldig, oi steike, hallo brusjan, halla. Så vi hadde en kjempestor leteaksjon etter en elytra nede i The End, og det er fortsatt ingen som har funnet den. Jeg tror kanskje jeg er den som har vært mest ivrig på å finne denne elytraen, eller på å finne denne elytraen. Så jeg har rett og slett gått venstre, gått tilbake, gått til høyre, men har ikke gått den veien her. Så forhåpentligvis, jeg håper på å krysse fingrene mine nå, på at det er en elytra eller et eller annet borti her. For det er den eneste veien jeg ikke har gått ca. 5000 blocks, så jeg håper virkelig det også, og håper det blir en bra episode. Beklager så utrolig masse for at det ikke er en facecam-video. Beklager det der. Jeg har rett og slett bare... Jeg er bare så utrolig sliten i ansiktet, rett og slett. Det er... Jeg skal si rett ut, jeg har vært opptatt i hele dag. Jeg har trenet, jeg har vært på gym, jeg har vært på styrketrening etter skolen, og så dro jeg på en jogget rett på det, bare fordi jeg synes det er kjempegodt egentlig. Skolen har begynt, og jeg er selvfølgelig ikke så veldig, veldig vant med å stå opp veldig tidlig og, og slutte ganske sent og høre på masse kjellige ting som jeg enda ikke har bruk for. Og steike! Der er Netherrack. Ok, skal vi se, vi fant den tilvis, jeg tror kanskje vi fant den. Er det noen som har vært oppe her da, tror du? Ah, så kult! Så stille! Ok, men da ser det ut som vi fant denne lytraen likevel, for her er jo dere skipet. Fordi at vi var jo på en stor leteaksjon, som sagt, og det var jo rett og slett ingen av oss som fant en lytra. Jeg fant sikkert to eller tre sånne jeg har slått, og da fikk jeg informasjon om at det skal være en sånn her skute da. At med dere tårene her, så nå fant jeg en skute her. Det var, jeg står og snakker om det, kanskje jeg har fått som min dag i dag, kanskje jeg har ganske mye lykke. Det har vært ganske kult og vidt. Men, ok, skal vi se, er det noen slemme monster her? Det er det ikke. Er det noen slemme monster her? Det er det ikke. Hallo, hallo, hallo. Ingen her. Her er det ladders og en liten parkour. Jeg vet ikke om det skjuler seg så mye andre ting her. Oi, i svarteste, hva er lydene? I alle dager, hva er lydene? Åh, der er de jo, der er de. Ok, da springer jeg bare, da springer jeg. Skal vi se, de har sånne baller, de skytter meg. Åh, det her er egentlig ganske fett, jeg digger det enda akkurat nå. Hva, i, oi, i alle, åh, shit, gutta, jeg flyr. Hva er det for noe, jeg flyr, brusjan, jeg flyr. Ok. Skal vi se, skal jeg her, men det var da alle dager da. Jeg skal dit, da skal jeg. Men, nei, ok, ikke noe mer flyging nå. Oi, oi, sånn. Ikke noe mer flyging nå. Jeg vil ikke fly lenger nå. La meg være stille for å komme meg inn her. Nei, men det var egentlig noe sort da. Det var egentlig ganske kult. Skal vi se, ikke treffe mer av ballene dine. Der treffer meg. Nei. Ikke bra. Ok, jeg må finne ut en måte på hvordan jeg skal komme meg ned her på. Ok, hvis jeg tar meg her sånn, oi, ikke beveg meg lenger ut nå. Jeg skal ikke lenger ut enn det jeg er nå. Det skjer ikke, nei, og så er det folk oppi her og... Hvor artig. Men jeg skal her, skal ikke det, for her er skuta. Ja, da kommer jeg meg sikkert over hvis jeg står her, og ikke går lenger ut nå. Ikke, jeg ber til Gud, jeg skal ikke lenger opp nå. 4, 3, levitation heter det. Ok, sånn der, og nå springer vi. Nå kjører vi på. Kom igjen, Gunnar, kom igjen nå. Nå kjører vi, vet du. Og den er der, her er skuta, ikke det? Sånn, sweet. Og så var det nederøk her også, skal vi se, er det kanskje under etasjen? Det er kanskje fast ned. Nei, elytra har tatt, noen har vært der, noen har elytra, og de har lagt den nederback også. Oh no, og faktisk ganske brukbare tools også. Jeg vet ikke hvem her sitter, så jeg skal ikke blande meg inn i det her, men uansett, vi fant jo faktisk et slott da, eller vi faktisk fant jo en sånn her sånn, det er jo, det er egentlig å se på for. Men hvor var det av enderpearl vår sånn da? Den forsvant til oss lufta. Ok, men også at jeg tror jeg har håpet på at vi skal ta og finne noen flere sånne her, altså. Så jeg gir litt oppsøk nå. Jeg prøver å gå litt ned lenger bortover. Skal vi se, hvis jeg får den levitation her nå, så har jeg blitt egentlig ganske glad. Oi, eller kanskje ikke.
Jo, kanskje hvis jeg stiller meg her sånn. Sånn. Der, kompis, tusen takk. Så kommer jeg bare opp her, jeg. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ok, nå fikk jeg 9 igjen. 8, 7. Dette hvis jeg dotter den her, da. Da har jeg vært død på sekundet. Ok, så er jeg selvfølgelig redd og stresset med å komme seg tilbake. Og her er den siste, vet du. Kanskje jeg skal ta dem. Det tror jeg nok kan være ganske lurt. Hører også når de skyter, faktisk. Så jeg er forberedt på det. Har de tatt her, da? Det har de, vet du. De bruker nedrakt, da. Det er veldig bra blokk å bruke. Faktisk, når jeg tenker meg om. Ok, vi skal ned. Levitation, please. Levitation. Der. Nei, vi skal ikke ha levitation cut, da. Det var det ikke vi skulle ha for noe. Faen, vi bare oppover. Aha. Brusjan. Ah. Det er kommende her i dag, så må jeg vel begynne å fokusere på å komme nedover. Det som er greia her også, at jeg har jo ikke noe mat, så jeg er jo så å si død hvis jeg får prøve på noe MacGyver stunts. Åh, det her kommer til å ha evigheter, jeg tuller ikke. Jeg har ikke lyst til å være med på det her. Jeg har ikke lyst. Der, vet du. Ok, dere kan bare gå vekk. Skal vi se, jeg må bare prøve å komme ned på safest mulig måte her nå, for nå er jeg seriøst død på sekunder, altså. Her også, har vi en lille luring. Au, au, au. Det går ikke bra. Jeg må ha mat. Ok, nå må jeg inn her. Oh, shit. Jeg er sånn til å bli rapid fire av denne levitation-bomben. Jeg trenger seriøst mat nå, altså. Jeg trenger seriøst mat, hvis ikke jeg, så er jeg død. Herregud, vet du hva greia er? At jeg har ikke mat, jeg har ikke liv. Jeg er så å si død på sekunder her nå. Hvorfor tok ikke jeg med meg mat når jeg gikk opp på det her? Hvem var det som fikk meg til å gjøre det her? Og hvor ble det vennepølen min? Nei, hvor ble det vennepølen min? Jeg trodde jeg hadde en vennepøl, men jeg hadde ikke det, altså. Det er disse greier, for nå vet jeg hvordan jeg skal komme meg ned uten å dø. Skal vi se, jeg må bare prøve et eller annet. Jeg føler ikke det er noe som hjelper noe særlig masse egentlig nå. Skal vi se her nå. Det er liksom ikke nå. Oi, hjelp meg. Nei, ass. Dette går ikke. Jeg er død. Dette går ikke. Så en ting da, det jeg må si, det er faktisk the nether, eller the end for så vidt. Ikke, det her er ikke nether. Dette er the end, og det her er utrolig stort, altså. Det er utrolig stort. Altså, er all... Ja, se her! Se her er akkurat den startet. Og yes da, det er enda en båt der. Kødde du, så fett. Så kult. Og den er akkurat hjemme på, og... Se noe deilig. Se her, det er kult. Nå ble jeg glad. Nå ble jeg utrolig glad. Den er jo ikke så langt fra bakken heller. Så det vil si at det er egentlig en ganske easy match for oss til å få tak i den der. Før jeg går og sjekker båten der, så skal jeg ta og bi meg ut hit. Jeg skal ta og prøve en til nå. Hvis jeg nå tar skjoldet mitt i vansinne her nå, og den kan skyte meg her nå. Hvis jeg skjoldet fra her nå. Så, ok, det fungerer ikke. Ok. Da kan jeg ta fast av oss og bruke skjoldet. Ok. Da har jeg lært noe nytt. Det er egentlig veldig kult. Da har jeg lært noe nytt. Supert. For da kan jeg bare ta oss og begynne opp her. Og se hva som er oppi her. Det er meg spennende på egentlig. Se kanskje om vi finner en kiste eller to. Med noe spennende oppi. Det var så vidt ganske greit. Ok, skal vi se. Her er fortsatt. Her må det vel sikkert være en kiste oppi. Tar vi den her. Jeg vet ikke hva mobben her heter egentlig. Men det var veldig kult om vi kunne få vite hva mobben her heter. Her er det ingenting. Er det noe på toppen her, tror jeg? Ok, det var egentlig ingenting spennende på toppen her. Det var bare en topp.
så å si, så det var ikke så veldig mye spennende. Hva heter det for noe? Endrod? Endrod, det var egentlig ganske kult navn. Ok, men kanskje hvis vi går på taket her da, finner vi noe spesielt på taket? Det gjør vi det ikke. Og nå er det en endermann her, og jeg hører en. Lager han bare lyd for å skremme meg, eller gjør han det bare for å være slem? Jeg håper ikke han gjør det for å være slem. Jeg håper ikke han skal ta meg. For, oi, jo, det vil han. Han vil ta meg, du. Han vil ta meg. Ikke snakk om jeg skal ta og legge meg ned og dø her heller. Det skjer ikke, for nå... Jeg tror ikke den er tatt også. Jeg tror det er ingen snart her. Så hvis jeg tar noe og bare skynder meg nedover her nå. Sånn. Oi, hallo kompis. Hallo brorsan. Brorsan, kom da. Kom da. Kom da. Hvis han får slå meg en gang, så tar jeg den etterpå. Kom igjen da. Der da. Ah, supert. Jeg kan jo kombinere her, vet du. Veldig, veldig kult. Men nå er jeg mest spent på den der. Hallo. Spøkelseskipet, eller endskipet, eller hva det ender her heter. Nå er jeg spent på deg, kompis. Nå er jeg skikkelig spent på deg. Så nå skal jeg ta og grave meg rett opp. Eller jeg skal ta og bygge meg rett opp. Jeg skal bygge en søyle rett opp. Og så skal jeg ta og se hva som er ingen her. Gjett om jeg er spent da. Gjett om jeg er spent. Jeg er like spent som en... Jeg vet ikke hva... Nei, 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 nei. Nei, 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 nei. Tuller du, tuller du, tuller du, tuller du. Det her skjer ikke, det her skjer ikke. Det her skjer ikke, det her skjer ikke, det her skjer ikke. Det her skjer ikke. Tuller du med meg? Nei. Mamma. Det her skjer ikke. Nei. Jeg kjente å dø. Jeg er så sikker på at du er. Ok, jeg kjente ikke å dø. Jeg tuller bare. Jeg tuller. Herregud, det har de som der og her også. Å nei. Å nei. Ok, her får vi poison, instant health. Supert. Og der har vi godstakken, vet du. Mamacita, der har vi Elidran. Åh, så jævlig bra. Så stille. Så kult. Så stille. Så kult. Skal vi se hva som er oppe på kistene da? Vi har Unbreaking 3 leggings, det trenger jeg faktisk. Unbreaking 3 og Mending, ok. Frostwalker 2 Unbreaking 3 og Mending og Blast Protection Gamer. Åh, så deilig. Her da, diamanter og... Ah, det her liker jeg. Det her synes jeg er superkult, men det er mest... Jeg synes jeg... Det her... Ah, det er så tøft altså. Jeg har bare prøvd ut Elytra og bare funnet det her i kreativ. Jeg har aldri gått gjennom det her selv i Survival. Men nå får jeg endelig oppleve det også. Så det er stille. Det er virkelig kult. Tar jeg den Elytraen der da. Skal vi se. Så skal jeg ta opp festen på ryggen min. Skal vi se. Kanskje det er en chestbit der. Det her er en chestbit. Og så kan jeg åpne kartet. Det gjør jeg, vet du. Ah, det her liker jeg, vet du. Det her kan bli vant til. Ok, men jeg skal ha skjoldet her i alle fall. For jeg skal ta og blokke fra den her. Du er en slem, slem, slem person. Og jeg vil ikke at du skal hjelpe å... Jeg vil ikke ha noen sånne her greier på meg. Så å si. Det er noe fremom der også. Var det noe? Det var noe fremom der også. Skal ta og sjekke hva det var, men jeg vil bare... Oi. Halla. Her er det to sånne luringer. Der er dere, vet du. Der er dere. Nei, jeg blokka jo. Jeg blokka. Oi, og så teleporta han. Han teleporta. Han var skjønt. Tuller du, han var skjønt. Han forsvant, han. Luringen kan jo ta og forsvinne også. Ok, møte, jeg tror det skal greit da. Nå er jeg litt blind på å se hva som er fremom her. Og det er... Åh, ja, det er dragehode. Seriøst. Åh, det er stille. Det synes jeg er... Wow, nydelig. Kult, jeg fant et dragehode. Wow. Jeg har funnet et drage. Oho, den var svær, ass. Den var virkelig svær, det dragehodet her. Men i svarteste har jeg fått en dragehode. Ah, nå skjønte jeg vært skikkelig glad. Ok, men vet du, vi har tatt utsiktet her. Utforsket det her. Supert. Akkurat nå, så skal jeg ta og gå opp her. Så skal jeg ta og hoppe ned med elytraen min. Skal jeg ta og litt ned feriesedan, skal du se. Så, bør jeg sånn, og så gjør jeg sånn. Og så får jeg meg bryt av meg død. Får jeg på elytraen der, og så rett ned på bakken. Ahaha. Så kult. Og du kan bruke noe. Nei, kan du bruke noe? Jeg trodde... Nei, tullet du. Det visste ikke jeg. Jeg visste ikke at jeg ikke hadde brukt den. Nei, jeg trodde du hadde den for evig og alltid. Men det var stille, altså. Dette var superkult. Vet du, det er egentlig ikke så veldig mye mer spennende for å si det sånn for meg. Å gjøre, og gå tilbake sånn. Det er ingenting mer spennende jeg skal ta og sørre. Jeg skal ta på meg dragoden her, så det ser enda gullere ut. Åh, så stille, så stille. Kan jeg gjøre noe spesielt med henne da?
Nei, jeg kan sikkert ikke det. Det ser bare dritt tøff ut. Ok, men så tusen hjertelig takk for å se på episoden her av Zon. Hvis du likte episoden her og fant den underholdende, så har det vært kjempekult om du kunne klikke igjen en tommel opp på videoen. Det har hjulpet meg veldig masse. Så får du ta gjerne og kommentere. Du får gjerne ta og legg meg til på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Bruker den kjøper skjerm akkurat nå. Og linkene er i beskrivelsen. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Så får du ha en riktig fin dag videre. Alright, ha det bra.